alle sammen, og velkommen til min første Q&A-video. Jeg setter stor pris på alle kommentarer jeg har fått på Facebook og på Instagram. Så la oss begynne. Det første spørsmålet kom fra Kim den andre, og han spør: hvor mye koster kamerautstyret ditt? Hvilke DSLR-kamera anbefaler du til å både bilder og video? Mitt kamerautstyr, det koster en del. Det koster ikke alt for mye, men det koster litt. Og jeg har investert det jeg trenger til kamera, men jeg tenkte å ikke å nevne noe pris. Når det kommer til hvilke kamera, så hadde jeg tatt og sett litt på 700-serien, altså 700 eller 750, og 760 hvis du har lite budsjett. Første mellom 760 og 750, det er at 750 har ikke et display på toppen som viser deg litt informasjon, men det har 760. Har du litt mer penger, så hadde jeg gått og sett på 70D'en eller 80D'en. 80D'en har jo 60 fps og 24 megapiksel, mens de andre kamera under har 18 megapiksler. Neste spørsmål kommer fra Theodor. Han spør: hvordan ble du kjent med Truls? Jeg ble kjent med Truls for cirka 2 år siden, når jeg var på Spillexpo for å filme litt hva som skjedde der. Så jeg gikk litt rundt i lokalet for å filme. Og så kom jeg til der hvor Truls var, så jeg filmet jo så klart Truls. Så tok jeg og snakket litt med han og fikk en liten dialog, og så sa jeg til Truls at jeg sender deg filene når jeg kommer hjem. Og når jeg kom hjem, så lastet jeg over absolutt alle filene jeg hadde filmet den dagen på Dropbox, og sendte den til Truls. Sånn ble jeg kjent med Truls, og etter den dagen så har vi egentlig bare holdt kontakt. Jeg har filmet for han når han trenger å filme, sånn er det blant annet Trulsetorsdag, og 99% Truls, og noen av hverdagslivene. Bernt skriver: hva er din beste opplevelse du har hatt med YouTube? Den beste opplevelsen jeg har hatt med YouTube må være når jeg startet med videoblogging. Jeg har vurdert det, men jeg har aldri gjort det. Men så har jeg noen som har lyst til å se hva jeg gjør på privaten, når jeg gjør oppdrager, når jeg jobber med Truls. Så jeg bestemte meg for å starte med videoblogg, og fra dag 1 så har jeg fått en sinnssykt bra respons av de som ser på. Og jeg synes det er bare så gøy å filme og lage content for de som setter pris på det. I tillegg så går jeg et steg videre i mitt liv. Det er at jeg er ikke så veldig fan av å være foran kamera. Jeg liker å være bak kamera. Men etter at jeg har fått så mye respons, så føler jeg meg litt mer trygg ved å stå foran kamera. Så det er mitt største opplevelse med YouTube hittil. Fredrik Lærvei skriver: hvordan er det å være bosatt i Oslo? Det er helt ok å være bosatt i Oslo, men jeg savner til tider at det kanskje er litt mindre bråk og litt mindre liv. Nå sier jeg ikke at jeg klager over det, men det er veldig mye som kan skje i Oslo. Det kan være brand, det kan være noen bad boys som gjør et eller annet. Så for noen par måneder siden så var det en som ble skutt, ikke så langt unna oss. Så er det sånn, det er det som du får når du er bosatt i en stor by, men ellers, veldig bra. Neste spørsmål er fra Niklas Grønne. Han skriver: hva vil du si er bedre enn Ronin eller Glidecam / Steadicam? Steadicam og Glidecam, det er jo stabilisator uten motor, mens Ronin går på motor. Nå er også Steadicam / Flycam litt vanskeligere å operere, grunn av at du må tenke litt på bevegelsene dine og hvordan ting er balansert. Mens Ronin så stabiliserer den mer lettere for deg, men du må også balansere kamera. Nå er Ronin mye dyrere enn Glidecam eller Steadicam, men Steadicam og Glidecam kan du få på eBay for ganske billig penge. Forskjell mellom de to,
det er at Steadicam er mer laget for hvis du har større kamera, så har du vest på deg, og så har du en arm, mens Glidecam er mer for speilreflekskamera, som er litt mindre, så du kan holde med en hånd. Jeg hadde valgt Glidecam hvis du har speilreflekskamera. Hvis du har større kamera, så hadde jeg faktisk vurdert Steadicam, på grunn av det er billigere, men det tar så klart større plass, for du har en sånn arm. Men det er litt smak og behag hvordan feeling du vil ha når du filmer. Neste spørsmål kommer fra Celine. Hun spør, liker du sjokolade? Favorittårstid? Liker du esel? Jeg er ikke så veldig glad i sjokolade. Det er litt på grunn av at jeg føler når jeg spiser sjokolade, så blir jeg veldig fort kvalm. Favorittårstiden, det må bli sommer. Det er på grunn av det er fint vær, det er folk ute, men det er også på grunn av at det er så veldig fine farger på sommeren. Nå er det også veldig fine farger på høsten, men sommer. Når det kommer til esel, altså esel er rare dyr, altså hva mer kan man si? Altså, jeg liker esel, ja, men det er ikke favorittdyret mitt. Eivind von Døln skriver, hva er yngelsretten din? Hva er yngelsfargen din? Hva er ditt favorittspill? Hvor kan man kjøpe Ninebot? Og hva slags kamera og objektiver har du? Vi begynner med favorittretten min. Jeg spiser alt mulig, men nå i siste så har jeg fått litt dilla på bakt potet, egentlig. Når det kommer til yngelsfarge, så har jeg alltid vært glad i rød. Det er litt på grunn av at jeg liker den sterke fargen, og så er fargen rød varm. Når det kommer til favorittspill, så er jeg veldig glad i MMO-spill, og jeg har spilt veldig mye. Når det kommer til spill, så må jeg si Terra. Jeg synes Terra er bra, fordi jeg synes hvordan combat-systemet er bygget opp på. Det er unik. Det er ikke sånn at du bare trykker på det du skal treffe, og så treffer du. Her må du faktisk targete targeten din. Hvor man kan kjøpe Ninebot? Jo, man kan kjøpe Ninebot veldig mange steder. Men jeg kjøpte min Ninebot på Ninebot Norge. Hva slags kamera jeg har og linser? Når det kommer til kamera og linse, så har jeg en 80D. Jeg har en Sigma 10-20mm, Samyang 35mm, Sigma 18-200 og en Canon 40mm. Lovise skriver, hva var det som fikk deg til å starte med filming / redigering? Jeg har alltid vært interessert innenfor film og bilder. For noen par år siden tilbake så jeg har alltid vært interessert innenfor film og bilder, og for noen år siden så skaffet jeg meg en speilreflekskamera. Det var en Canon 400D, som da var veldig bra på den tiden. Så jeg begynte å ta veldig mye bilder fra natur til by, og så etterhvert så skaffet jeg meg en drone, og så har det egentlig bare fortsatt etter det. Det var alle spørsmålene jeg hadde. Jeg håper dere likte denne her Q&A-en. Hvis du har et spørsmål, så ta og kommenter det nede i kommentarfeltet. Skriv hashtag og ditt spørsmål. Husk å like videoen og abonner hvis du ikke har gjort det. Så ses vi i neste videoblogg eller Q&A. Ha det bra!